Men då er jeg klar til å begynne å filme. Ja. Du bare kjører på. Hei. Ja, Kjell Gunnar. Du er fremdeles lastbilsjåfør. Ja, jeg er om det. Ja. Og du er 73. Ja. Og til begynte du å kjøre bil? Ja, jeg begynte å kjøre først, da var jeg ikke mer 13 år, men jeg hadde jo ikke lov til å kjøre. Men jeg holdt nok på med dette her frem til jeg ble 18 år. Ja, jeg kjørte noen traktor og lastet grus og slik nok. Ja. Men det var liksom bilkjøring som var det store. Men hvis du, det du begynte med når du var 13, var det og som kjøring? Nei, det var gruskjøring på veibygging i Statsgauen i Gjerstad. Men før du begynte med det, så måtte du vel kunne kjøre bil? Ja, jeg hadde jo prøvd. Ja, jeg hadde kjørt det. Og kjørte ned Flakstang og Heimgang i Okse. Det var liksom, for da var jeg så liten at jeg måtte henge i rattet, og så klarte jeg ikke å trenge kløtsen på dem, så hadde jeg fått bilen i revers i stand på Bramover. Så da gikk jeg rett i Flakstang, så den la seg flat. Så du var ikke lang nok i beina til? Nei, jeg var ikke det. Så du måtte stå i bilen? Ja. Hvilken bil var det? Det var en GMC. Ja da, så så du kom ikke sitte på setet? Nei, jeg også hadde kjørt, vi hadde sånn veiskrap som hun etter og veibukte de stod på. Og da kjørte jeg opp på Skleiven som regel, fra Røde oppover. Og vi skrapet helt til Vesten den gangen. Og jeg også møtte en bil, det var ikke så tid det var biler på veien da. Nei. Så kom jeg bort med varen, og der møtte jeg en bil, og da klarte jeg ikke å komme ned og få trådt inn klutsen. Da måtte jeg dra i stoppen for å få stoppet den, da. Ja, og gammel var du da? Nei. 11-12, eller? Ja, det var vel noe slik, ja. Ja, jeg tror kanskje ikke jeg var over 12, ja. Nei. Helst litt under. Og så begynte du med gruskøring? Ja. Og etter ja, da, det var jeg og min far, og så jeg kjørte, vi kjørte hver sin fem lass, så skiftet vi. Jeg kjørte fem lass, kjørte han fem lass, og så holdt vi på sånn hele dagen. For det ble litt for stritt, jeg var ikke så sprek at jeg Nei. Kunne holde på hele dagen. Nei. Men når jeg ble 15 år, ja, da kjørte jeg hele dagen alene. Ja. Ja. Og der, når du var ferdig med 7. klasse, begynte du med en gang da å kjøre? Ja, det gjorde jeg veldig, ja. Jeg tror det. Ja, brøtte litt her, og ja, vi hadde en lastbil med bensinmotor, og den brøtte hjemme da, stort sett. Jaha. Er ikke det rart å tenke på? Ja, det gjør om det. Det er helt utrolig at det gikk godt. Ja, bort fra Flakstangen? Ja, ja, nei, det er liksom, det har ikke så mange uheld, sånn, nei. Nei, altså, men jeg har drevet da med tømmekjøring, så jeg fikk sertifikaten der, det var i 63. Ja. Men du begynte, altså, kjørte grus når du var 13, og nå er du 73, så du har kjørt, du har regnet noen lastbilsjåfør i 60 år, du? Ja, jeg har det, ja. Så du har erfaring? Ja. Så du har jo fått priser for den kjøringen din? Ja, det var helst det med på tømmekjøringen. Ja. Og at ikke, ja, de sendte meg inn på veier, eller plasser som ikke var vei og sånt nok. Det stemmer. Ja. Ja. Du, din far hadde lastbiler. Ja. Og din bestfar? Han kjørte buss. Han kjørte buss. Han kjørte buss mellom Risør og Gjerstad i 42 år. Og sønnen din, hva driver han med? Kjører tømmer. Han kjører tømmer. Så her er det jo en familiegreie. Ja, det blir liksom tre generasjoner på tømmekjøring. Ja. Ja. Men tar du sjåføryrket med til din bestefar, så er det fire generasjoner. Fire generasjoner. Ja. Det er lang tid å ha kjørt. Ja, det skulle jeg helst ha gitt meg før, eller nå, for et par år siden. Ja, nei, for jeg har prøvd å gjøre avtale med det, men du er opptatt med bilkjøring, synes jeg, så ja, det er ikke så lett å gjøre avtale, så jeg måtte ut her på Lyngrillen. Ja.
For her har du middag. Ja, jeg har det. Jeg har rett mange middager på Lyngrillen de siste 15 årene. Ja. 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 Er det noen spesielle ting du husker fra bilkjøringen tidlig? Men jeg har vært i Tyskland og kjørt. Ja, det vet jeg. Ja. Der var jeg ihop med da. Ja. Den ene gangen, ja. Ja. Da var det et halvt år, og så var jeg nede her omtrent et halvt år i 1990. Ja. Det var i 73 første gangen, vet du. Ja. Ja. Jeg har vært rundt i hele Tyskland omtrent og kjørt, for jeg ble sendt rundt forbi, for jeg var i grunn god til å finne fram. Helt sikkert. Ja. Ja. Så jeg var både i Rindalen og Moseldalen og i Harts. Ja. Og oppe i Selve mot Wolfsburg og den veien. Stemmer. Gnesbæk. Ja. Ja. Så der. Og ellers har jeg vært mange andre plasser i Tyskland og kjørt, men ikke som jeg trenger å nevne sånn. Nei. Nei da. Og så, ja, så har jeg vært rundt forbi her i den her da, både i Valdres og på Hedmarken har jeg vært og kjørt. Og en gang så fikk jeg et oppdrag å kjøre fra Røldal og til Nundalsbruket. Det er liksom å kjøre over fjellet med last på Snautfjellet, det er litt grann spesielt. Altså. Ja, det er det helt sikkert. Ja, så det var det er noe, det var i 2005. Ja. Ja, 25. Ja, ja. Ja, 2005. Ja. Ja. Akkurat, ja, men ja. Da har du, var det flere, når du var guttung, du kjørte grus, men kjørte du litt tømmer over, eller? Ja, jeg var vel oppi det. Jeg var med som hjelpegutt, og det var tidligere, det var ikke mer tømmer, tenkte jeg. Og så kjørte jeg tømmer, du kan si. Prøvde å være less og sånn oppi bygda. Da jeg var, jeg vet ikke, men 14 år, tenkte jeg. Jeg tror, akkurat det der kan ikke hukse, men det sier det folk som har sittet med. Ja. At jeg var helst litt under det da, men... Og du hadde broren din Torstein med som til å lesse, hadde ja, du det? Ja, han var med og hjelpte meg å dra ut veier her. Vi leste med veier her. Med leseapparat og veier vins. Ja. Men var, du fortalte meg at han fikk lov til å sitte inni når du skulle... Nei, for det var så bratt der, så jeg ville ikke ha med meg ned den der bratte bakken, så han gikk etter. Ja. Det var i annen tid? Ja, det er helt sikkert. Og den kommer aldri igjen. Det er godt. Ja, det er i grunn av det. Ja. Da er det større sikkerhet. Ja, sikkerheten er mye større, men trafikken er blitt 100 ganger mer. Det er den. Ja. Din far drev med kjøringen fra gruve. Ja. Var du med på det? Jeg kjørte aldri i gruva igjen, nei. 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 Det begynte han med i 50-tallet. Ja, 50. 1950. Jeg kjørte Felspat til Kragerø her i 5-6 år. Som den Felspat... Ja, hva skal han kalle det? Det var som en epidemi. Epidemi av Gjerstad, i hvert fall. Ja, det var det. Gjerstad og Egesheim Frogland, det var over hele ja. Sør-kalotten her. Det var det, ja. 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 Takk skal du ha. Ja, jeg liker med det. Takk for.